Yes, da tror jeg vi starter på igjen, og så tar vi det siste. Jeg har brukt mer tid i første time enn jeg har planlagt, så det spørs om vi blir ferdig med hele dynamisk programmering i dag, og de eksemplene jeg tenkte vi skulle gå gjennom. Men vi gjør noe så langt vi kommer, og så fortsetter vi på mandagen eventuelt. Så igjen en liten kommentar til den her. Dere husker det kanskje fra tidligere. Den her forventningsoperatoren, altså det her, med en sånn subskript 0 på. Det betyr at vi bruker informasjonen vi har tilgjengelig ved tid 0 når vi beregner forventning. Så vi vet jo ved tid 0 så vet vi at prisen kan ta to forskjellige verdier her i periode 1. Og det er det vi vet, og det er det vi bruker når vi regner ut forventningsverdien. Så det er jo da den betyr. Så tilbake i periode 0, så har vi jo sett på to muligheter. Vi har sett på muligheten å investere umiddelbart, og vi har sett på muligheten til å vente. Og enten så kan vi vente, da får vi den her V0 minus I, eller så kan vi vente til periode 1, og så får vi den her kontinuitetsverdien, eller den forventede kontinuitetsverdien. Den er jo i periode 1, så vi må neddiskontere den en gang, så vi får bare gjør sånn da, F0 er lik maks V0 minus I 1 pluss R forventning 0 F1. Det var jo det stygge uttrykket vi fant i sted, som egentlig ikke er så veldig stygt når man begynner å se hva som faktisk står der. Og da har vi egentlig det her er jo, da velger en jo det som maksimerer netto nåverdi rett og slett i det her. Om det er V0 eller om det er forventninger når du har investeringsmuligheten i periode 1. Og det her som er hele kluet med dynamisk programmering. Nå ser vi jo bare på et steg her med usikkerhet, så da blir det jo litt sånn overkill nesten. Men vi har delt opp problemet i to muligheter. Vi kan enten investere i dag, eller vi kan vente. Det er det som er mulighetene vi har. Vi har altså et umiddelbart valg, som er å investere eller ikke. Og så har vi denne kontinuitetsverdien som inneholder all den usikre informasjonen om fremtiden, og som er basert på optimale beslutninger gjort fra tid 1 og utover. Nå hadde vi jo bare en beslutning å ta der. Det var å investere dersom den her var positiv. Så, men det kan jo være mange, selvfølgelig blir det veldig komplisert etter hvert, men det kan være veldig mange beslutninger etterpå, som igjen skal være fanget opp av denne kontinuitetsverdien som ender opp med. I det tilfellet her, der det kun snakker om å investere eller ikke investere, så er det ja eller nei nesten da. Det er binært, 0 eller 1. Det er ikke alltid sånn. Det kan jo være forskjellige grunner til at det ikke nødvendigvis er sånn. Men det er ikke, vi skal hovedsakelig ta for oss når de her valgene er binære. Men vi skal se litt eksempler der det ikke. Der det ikke er tilfellet også. Så den her omega 0, som vi så tidligere, det er den her. Det var jo verdien i det nå eller aldri tilfellet. Der vi skulle investere, vi så på rett og slett forventet nåverdi i periode 0, og investerte hvis den var positiv, og investerte ikke dersom den var negativ. Og
det här är en hvis du väljer den så terminerar det hela beslutningsprocessen I tid 0. Du väljer investera all det har inte att säga si vad osäkerheten och sån är vidare. Du har inte några fler val att göra så du terminerar beslutningsprocessen. Så den här kallas termineringsvärdien vid tid 0. Alltså omega är ju den sista bokstaven I det grekiska alfabetet så då är det kanske ett förnuftigt val för termineringsvärde så då har man ju en liten koppling där hvis man glömmer vad den omegan betyder. Och det här kan ju vara det trenger inte vara för tid 0 eller det kan vara en eller annan tvungen beslutning en gång I framtiden som gör att du vill få en termineringsvärde. Det kan ju också vara vi ska se lite vi ska nödvändigtvis gå igenom med ett exempel. Men vi ska se på det kan ju vara möjligheten hvis du har driver och kör en maskin som producerar ett eller annat och att den här termineringsvärdien kan vara för exempel det du får hvis du välja att avsluta och sälja in som eventuellt skrap. Den här skillnaden mellan F0 den här och omega 0, det är den här extra glömt och köra in på nytt. Det ska vara extra frihet här som jag har sett på tidigare. Den här flexibiliteten du får vid att du kan utsätta investeringar I det tillfället här en periode, den har en viss värde och det vill I tillfället här vara F0 minus omega. Vi har jo sett tidligere på den här på det här tostegsexemplet när vi hade några specifika tal och så vidare så hade vi F0 med det som vill vara omega 0 då det ville ju vara tror det var stämmer det? Jag tror det var det. Minus 600 så 173 var värdien på den flexibilitetsoptionen i det tillfället. Så ska vi göra något som gör att det blir lite mer komplicerat. Vi har sett på en periode nu. Vi ska generalisera till flera perioder. Och det är inte bara tre perioder som vi såg på tidigare. Vi ska ha det är så många perioder vi bara orkar. Så igen så är det snack om ett diskret tid, alltså vi hoppar från t lik 1, 2 och 3 och så vidare. Det är inte någon kontinuitet, det är inte någon kontinuerlig värde. Men likväl så har vi jag kan ta bort det här nu och få med oss det viktiga från det här. Vi har att den här sällskapet sin status eller vad ska jag säga då, om det då är nåvärdien av den här fabriken och så vidare. Det är ju avhängigt av vad slags problem man faktiskt ser på. Men det är beskrivet av en tillståndsvariabel x. I det vi har sett på tidigare när vi har sett på den här fabriken så vill ju det vara den prisen då, på de här produkterna som den fabriken producerar. Vi vet vid tiden vid dato eller periode t eller vad man vill kalla så vet vi x av t. Den är känd, det må vi vite. Men allt det som sker I framtiden det är tillfälligt. Så de är tillfälligt fördelat, det är tillfälliga variabler. Xt plus 1, xt plus 2 och så vidare. Och så med var tidsperiode så är det några valg som är tillgängliga och de representerar vi här med en kontrollvariabel u. Så vi kan ha med den och så vidare. Det blir väldigt sån
generelt akkurat nå, men vi skal se senere at hvordan det her blir mer spesifikt i de tilfellene vi skal konsentrere oss om. Men det er greit å ha den generelle formen på det til å begynne med, så man ser mulighetene som faktisk kan ligge her. Så har vi hatt den her, både den tilstanden og kontrollvariabelen, den påvirker den umiddelbare profittflyten eller kontantstrømmen, som vi skriver som PT av XT UT. Det ville jo vært ingenting i det tilfellet vi har sett på. Da er jo kun kontantstrømmen vært i forbindelse med en termineringsverdi, der du terminerer beslutningsprosessen. Men det kan jo være noe at du, for eksempel at du kjører en maskin da, som produserer et eller annet, eller det kan være et oljefelt som utvinner olje, og det avhenger da av prisen på olje og en eller annen kontrollvariabel som er knyttet opp med valg da, du gjør i forbindelse med det her. Så videre så har vi at både tilstand og denne kontrollvariabelen den kan påvirke fordelingen til framtidige tilstander. Ja, det høres jo veldig sånn vagt og sånn ut, men det er ikke så veldig vanskelig å tenke seg til. Hvis vi husker den her, trestegseksempelet vi hadde fra kapittel 2. Hvis vi sier at vi står i det punktet her, da, ved tid 1, så påvirker det. Tiden er ikke i det tilfellet her avhengig av fordelingen på dem her, men hvor vi står, om vi står om prisen har gått opp eller prisen har gått ned, det påvirker jo mulighetene vi har i neste periode, ikke sant? Så når prisen har gått ned, så vet vi at vi kan ikke ende opp her neste periode, men vi kan ende opp i de toene her. Sammen med hvis prisen har gått opp, så er det ikke noen mulighet at vi ender opp her. Og det er det som mener at både tilstand og de her kontrollvariablene, det kan være det valgene du gjør, kan påvirke fremtidige, eller fordeling på dem her. Da. Og bare få med den også. Vi skriver den som sånn, altså fordelingen til fremtiden er gitt det vi har i dag. Det valget vi gjør, altså den kontrollvariabelen og den tilstandsvariabelen. Igjen, så det her er veldig teknisk, og kanskje ikke noe dere kommer til å bruke så veldig mye, eller i hele tatt kanskje, men det er greit å bare få inn tankegangen at tilstanden i dag påvirker fordelingen av tilstanden neste dag. Men valget om du investerer eller ikke i dag? I det tilfellet her så vil jo ikke det påvirke prisen. Men det kan jo hende at du har i en situasjon der ditt valg, for eksempel i dag, påvirker prisen, hvis det er pris jeg snakker om da, i neste periode. For eksempel at det blir forhøyet tilbudssiden, at prisen går ned på grunn av at du øker produksjonen din, for eksempel. Da begynner det å bli ganske kompliserte modeller. Så det tror jeg blir litt utenfor det pensumet vi skal ha i kurset her. Da begynner det å bli ganske komplisert, men vi skal i hvert fall ha den generelle tilnærmingen til å begynne med her i hvert fall, og så får vi ta det litt mer forenklet sånn når vi skal se på spesifikke tilfeller og så videre.
Men som sagt, i det tilfellet her så det kun prisen i dag som påvirker prisen i neste periode. Og igjen, vi har en diskonteringsfaktor og en diskonteringsrente. Vi kan bare skrive da, den faktoren som vi har den med. 1 pluss ro. Og det målet vi har, det jo å lage eller finne en sånn her sekvens med kontrollvariabler over tid, sånn at vi maksimerer nåverdien til de er forventet, eller forventet nåverdi til fremtidig gevinst. Og de her kontrollvariablene kan jo være kontinuerlige, som sagt. Det kan være grad av investering og så videre. Det kan gå på forskjellige ting. Men vi skal hovedsakelig se på tilfeller der de er 0 og 1. Altså det blir et binært valg, altså en ja eller nei, om det er investering eller om det er å trekke seg ut fra en investering og så videre. Som er det vi skal se på som gjør det. Ja, jeg vil si en god del enklere enn når man begynner å se på de andre tilfellene. Og igjen, så det kan være at prosessen tvinger fram en slutt ved en tidspunkt T. Vi vet jo i det tilfellet her, så vil du egentlig tvinge fram en slutt her. Du må jo bestemme deg. Skal du investere eller skal du ikke investere? For i den forenklede modellen så er det jo prisen konstant etter det her. Og igjen så kan den være, er den avhengig av tilstanden du er i ved slutten her. Og det her, når man har sånne tilfeller, så gjør det også litt enklere. Det er verre hvis man ser på en uendelig horisont fram i tid. Da er det, kan det bli litt knotet, da, for når man ser på det eksempelet her. Så det skal vi ikke bry oss om akkurat i dag i alle fall. Så vi kan ta bort den her foreløpig. Vi har den her f av t, eller ft av xt. Vi har jo sett på f0 tidligere, vi har startet ved tid 0. Det er bare mer generell notasjon. Så det er verdien da av den her investeringsbeslutningen. Det kan være hva som helst. Den representerer i hvert fall et utfall da, gitt at du tar alle fremtidige beslutninger optimalt. Og da er vi optimalt i det rammeverket vi har satt oss, ikke sant? Og når vi velger en sånn her kontrollvariabel, så får vi en umiddelbar kontantstrøm eller profit på pi, xt, ut. Skal få tall og sånn for det her om ikke så lenge, så det blir litt mindre abstrakt. Og ved neste punkt i tid, xt pluss 1, så vil være den optimale beslutningen være den her, rett og slett. Og da vet vi at den umiddelbare gevinsten ved å gjøre det optimale valget i dag. Og selvfølgelig, alle de fremtidige optimale valgene er jo baka inn i den her, som vi så på tidligere. Det er da pi av t, x, t, ut, t, pluss 1 pluss ro,
forventninger ved tid t av ft pluss 1 xt pluss 1. Og da er det, velger vi rett og slett bare u for å maksimere det her, og da, eller maksimere uttrykket, og da får vi det her. Altså bare sette en, hvis vi tar meningen at det skulle få plass til den, ut, maksimere den der. Og igjen, det ser kanskje litt abstrakt ut og så videre. Vi skal benytte oss av det snart og for å finne ut hva det her faktisk er. Og ja. Og det her blir kalt det som kalles Bellman-ligning eller Bellman equation, som er helt med det essensielle vi arbeider ut ifra når vi driver med dynamisk programmering. Så vi ser jo her at det umiddelbare valget, det er jo hvordan vi velger ut t, og vi skal jo maksimere det her på bakgrunn av det. Så det er jo alt inne her er basert på det hva vi gjør, det umiddelbare valget, og den der kontinuitetsverdien som er alle optimale valg fram i tida, ja, det er baka inn i den. Så dersom vi har en endelig tidshorisont T, da, så kan vi jo starte ved slutten og bare jobbe oss tilbake til T, eller til null, da, avhengig av hvor man er interessert å gå. Er det mange steg, så blir det fryktelig mange utregninger. Og, men har man en noenlunde ny datamaskin, altså mindre enn 10 år, vil jeg tro, så skal ikke det være noe problem å regne ut det og implementere det. Men som sagt, det er ikke noe vi skal bry oss om i kurset. Hvis det er noen som er mer interessert i å gjøre det, så er det bare å stille spørsmål, så skal jeg hjelpe dere med det hvis dere vil det. Men i alle fall, så får vi den type her. Vi har en termination payoff, eller termineringsverdi, omega, ved tidspunkt t, og tilstand x av t. Vi starter da ved å se på, ved å velge den siste, ta det siste valget, og vi velger den sånn at vi får maksimert det her. Og vi skal se litt på hvordan vi skal gjøre det her i en litt mer definert setting enn bare den helt generelle her. Jeg må si med en gang, det her blir veldig forenklet dersom vi antar at UT er 0 eller 1. At vi antar at vi investerer eller venter. Og det er det vi skal bruke mesteparten av tida på. Og som sagt, har vi det her. Og selvfølgelig, vi vet jo alt om usikkerheten som er knyttet til x og så videre. I det tilfellet her så hadde vi bare en diskret prosess som hadde en Markov-egenskap, altså at den er kun avhengig av forrige steg. Så kan det ikke noe problem å iterere seg bak til i dag, da, for å finne en f0 eller f lille t, når det spørsmålet om man definerer den som. Og ja, selvfølgelig det kan være, begynner det å bli veldig komplekse problemer, så blir det avansert, det skal ikke kom bort ifra, men sånn, på det vi skal se, så er det rimelig fort gjort og rimelig greit når vi får sett det gjort i praksis en gang, så skal det være rimelig greit
å få gjort selv også. Men som sagt, det vi skal se på, det er hovedsakelig, det er det her, optimal stopping. Det kan jo være mye forskjellig i det. Det kjennetegnes da ved at denne U-en er binær, den er 0 eller 1. Du kan velge med å fortsette å vente, for eksempel, eller du kan fortsette å kjøre en maskin, mot å stoppe hele prosessen og ta en verdi. Og det er jo det vi har sett på tidligere også. At du kan stoppe prosessen og ta en sånn payoff. Og da får vi denne Bellman-ligningen på den formen her. Nå har vi kuttet ut denne tidsindeksen. Litt for å generalisere det enda mer, at du kan ha en evigvarende horisont, men litt for at vi ikke skal nødvendigvis bry oss om hva klokka er i dag, eller hvilken dato det er. Så vi har den her. Den er gitt ved termineringsverdien med x, pluss den her pi'en med x, som er det umiddelbare verdien når du velger u, pluss en eller annen forventning på neste x, gitt x'en i dag. Vi så jo litt at hvordan for eksempel en verdi eller en pris kan være påvirket av hva prisen er i dag, på fordelingen den har i neste periode. Så da tenkte jeg vi skulle ta litt eksempel på det her, så man får det litt... Får det litt fast og litt noe å forholde seg til. Så det er ett eksempel i boka når man har antar at x følger en I2-prosess. Men da kan man ikke sitte og løse det for hånd, da blir det da må man ty til numeriske utregninger på en datamaskin, hvis du ikke har lyst til å bruke en hel fredagskveld på å sitte og regne. Så jeg tror vi tar hele tavla til det her. Vi skal se på noe. Først så setter vi opp denne Bellman-ligningen igjen da. Min, det var max av termineringsverdien, eller pi av x, 1 pluss rho, forventningen av f, f av neste pris, gitt den i dag. Vi skal velge den som er best av den her. Pi av x er det du får i denne perioden da? Ja, med ditt optimale valg. Når vi har sett på det, så er det jo... Så får du ingenting i perioden her. Uansett hva du velger å gjøre. Du kan jo enten velge å vente og få denne kontinuitetsverdien. Eller så kan du velge å avbryte hele greien og få denne termineringsverdien. Så det vi har sett på, så er den verdt null. Men det kan jo være at du kjører en maskin som produserer et eller annet, som gjør at dersom du velger å kjøre den et steg videre, kanskje den kjører med, de har noen eksempel i boka der, det er en maskin som kjører med tap da, men med om du slår den av, så er det ikke noen måte å slå den på igjen, bare si det sånn. Den rustet sin, tror jeg, var argumentet deres. Så da vil jo du få en inntekt her ved å velge å kjøre den videre. Da. Så du må ta med det i beregningen. Men vi skal tilbake til et rimelig kjent eksempel.
Vi har den den fabriken som produserer en sånn widget i året til en pris som gitt med den her usikkerheten her. Og det her jo vi kan jo se på det her som sånn optimal stoppeproblem i mange perioder der mange betyr at det mer enn én, og det to perioder med usikkerhet i det tilfellet her. Vi hadde P0. Vi hadde 1,5 P0, 2,25 P0 og 0,75 P0 og 0,5. Så vi skal bare starte med å ta et helt enkelt eksempel på hvordan vi ville løst det her med dynamisk programmering. Gitt at vi visste hva prisen var i dag, og vi visste investeringskostnaden og renta. Vi så jo på det helt generelt når vi laget denne porteføljen og fant alle de områdene der vi skulle investere og så videre. Men nå skal vi anta at P0 er 200. Vi skal anta at investeringskostnaden er 1600. Og vi skal anta at renta er 10%. Akkurat det samme som vi har gjort tidligere når vi har gått det helt generelle eksempelet. Når vi har bare to perioder vi så på da. Så, men i alle fall, så når vi har en endelig, her må vi stoppe prosessen, det er gitt. Vi må stoppe beslutningsprosessen når vi har kommet til T lik 2. Og vi har litt forskjellige verdier her da, for de her termineringsverdiene. Så vi kaller den for termineringsverdi i periode 2. Vi har jo noen muligheter for den her. Vi har prisen kan være 450. Det var oppi her. 200 ganger 225, det er 450. Ja, det var artig usikker. Og igjen, så er det ganske greit å regne ut. T lik 0, uendelig. 450 over 1 pluss R i T, minus 1600. Nå ser jeg at jeg hadde ikke regnet denne eksplisitt, men 11 ganger 450, det er 4500, det er 4950, blir det det, minus 1600, så det er 3350, stemmer vel det? Termineringsverdien der. Termineringsverdien i periode 2, hvis vi er her da, det er jo, blir jo da 200 ganger 0,75, altså 150. Og nå er det jo viktig at vi passer på at vi faktisk, vi vet jo at dersom vi regner ut det her nå, og den er negativ, så vil vi jo aldri velge å investere i siste periode. Så da vil vi forkaste hele greien, så vi må passe på at den er positiv hele veien. I alle fall så er det T er lik 0, 150, 1 pluss R, T minus 1600, det er 50. Stemmer det da? Så da vil vi investere. Så den har en verdi. Nei. Jo, 50. Den nederste tilfellet der. Nå var jo den her så vidt positiv. Og vi vet jo at evigvarende annuitet som starter i dag
og gir 50 i evig tid, det neddiskontert med 10%, det blir 550. Og det mindre enn 1600, så den null. Så da har vi alle termineringsverdiene. Og vi kan begynne videre på å regne ut de her. Vi hadde den itereringsprosessen, ikke sant? Der vi sto i nest siste periode og regnet ut da, og så gikk tilbake og så videre. Så hvor vi skal ta det, vi tror vi skriver opp de piene bort på her. Nei, omega 2 av 450 er 3350, omega 2 av 150 er 50, og omega 2 av 50 er 0. Gikk litt inn i den andre. Sånn. Så, da har vi det. Og da kan vi begynne å regne ut optimal beslutning i de her to nodene. Så vi kan kalle den F1 av 1,5 P1, eller F1 av hva blir det mye da? 2,300. Altså verdiene 1,5 gange 200. Den lik maks av termineringsverdien i den perioden. Det jo, hvis du velger å investere her, så blir jo det summen av i lik 0 til uendelig. 300, 1 pluss R, T, minus 1600. Så det blir 3300 minus 1600, det blir 1000, nei, det blir jo 1700, vet du det? Så bare 1700 der. Og så må vi ha forventningsverdien av neste periode gitt i dag. Dette, i tilfellet her så ville det være den her forventningsverdien av termineringsverdien i periode 2. Så det blir da 1 over 1 pluss 0,1, for vi må jo neddiskontere den et år. Og det er 50% sjanse at prisen går opp. Da fant vi at den var 3350, og det var 50% sjanse at prisen gikk ned. Da var den 50, så pluss. Så hadde jeg selvfølgelig ikke tror det er sånn, da. Dersom jeg ikke tar helt feil. Så dersom du kan velge da mellom å få 1700 i dag eller 1700 om et år, så er det veldig vanskelig. I alle fall ikke dersom det er positiv rente. Da velger du 1700 i dag. Så 1700. Har prisen gått ned da, så er det en litt annen situasjon. Da har vi F1 av 100. Prisen er 100 i dag. Maks av termineringsverdien. Å investere i dag får du 1100 for. Det koster deg 1600. Så termineringsverdien i dag, den er 0. Dersom du velger å kjøre, eller
forventningsverdien og den kontinuitetsverdien. Vi har jo regnet ut det her, så vi må diskontere det en gang. 1 pluss 1 over, ja vi har brukt r her da, så 0,1. Og vi har 50% av at prisen går opp, da den 50, pluss 50% at den går ned, da gjør vi ingenting, og da forkaster vi hele skiten. Da det 0. Så det her blir jo da, det største av det her, det blir jo det der, så blir 25 neddiskontert med 1,1, og det er 22,73. Og da har vi jo, men dropper dem her nå. F0. Som er lik maksimum av termineringsverdien i dag. Omega 0. Den vil være investert til 200, og la det gå i evig tid. Minus investeringskostnaden, 1600, så det blir 2200 minus 1600, det er 600. Hvis ikke, så er det 1 over 1 pluss 0,1 forventningen av F1. Og vi vet jo alle muligheter for F1. Nå er jo det her som er den her, som er den Bellman-ligningen vi ser på her. Det er det som vi har alle fremtidige valg er nå innebygd i den her. Og det eneste vi skal bestemme oss om nå, skal vi vel gå for den, eller skal vi gå for den? Det er det vi som er det vi skal gå frem til her. Så 600, 1 over 1,1. Og det der blir jo da 1700 pluss 22,73. Jeg husker ikke akkurat hva det ble, men det var sånn cirka 782. Som er den der. Så i det tilfellet her, så det optimale er å vente en periode. Se hva som skjer. Går prisen ned, så venter du en gang til. Og investerer kun hvis prisen går opp. Går prisen opp første periode, så investerer du med en gang. Det er ikke en halv gange hver av dem da. Takk. Det er selvfølgelig, er det. Så det er sånn man løser det her helt spesifikke problemet med dynamisk programmering. Så vi kommer helt utenom denne porteføljen vi har på å lage oss i flere uker her. Vi kommer tilbake til den på mandag. Men hvis vi rekker det her tok lengre tid enn tenkt. Vi skal også løse det her problemet helt generelt, altså når vi har den ikke er kjent, eller den skal være kjent, ja, men den her kan variere. Sånn som vi gjorde i kapittel 2, med hjelp av dynamisk programmering. Men det ser ikke ut til at vi får tid til det i dag, dessverre. Så da får vi ta det på, passe fint på en mandagsmorgen, da, tenker jeg. Så. Men i alle fall så ga det her litt innsikt i hvordan det her er bygd opp. Den her er jo null hele tiden i det tilfellet her. Og den her er jo den verdien du får dersom du velger å utløse den her opsjonen. Og den her er jo den kontinuitetsverdien. Her har vi bare to perioder. Men igjen, har du 100 perioder, så er det veldig enkelt å lage en generell form på det, og lage et program som løser det på en datamaskin. Dere skal ikke slippe å gjøre det for hånd. Så yes, da får vi allerede litt over 11, så da får vi si takk for i dag.